President, jeg hører og lytter med glede til statsråden, som i hvert fall når hun slippes løs for nye finansieringsformer, prosjektfinansiering og OPS og det som måtte være, mens det vanskeligere når man skal samordne seg med noen som av ideologiske grunner ikke liker det. Prosjektfinansiering, OPS eller hva man skulle kalle det, mer enn finansiering, det en metode. Det en metode for hvordan klare å bygge fortløpende forutsigbart i ett strekk, sånn at folk vet når veien eller jernbanen står ferdig, og det i grunnen det man etterspør der ute. For oss som kjører tog eller bil eller hva det måtte være, så det når kan man forvente dobbeltspor i intercitytriangelet. Og med det tempoet som nå ligger, så tar det 40 år. Og det altså ikke holdbart, det har ikke næringslivet råd til, det har ikke vi som god nasjon heller råd til, og ei heller de reisende, og de som reiser i dag har antageligvis ikke noen utsikter til å oppleve det. I hvert fall ikke hvis man på min alder. Alle andre steder som har på en måte fornuftig tenkning omkring samferdselsprosjekter og finansiering, og hvor vi har reist i transportkomiteen, British Canada, USA, Europa, og det holder liksom ikke bare å vise til verstinglandet, som jeg hører posisjonen viser til England. Det finnes andre europeiske land som med nitidig prioritering og utvalgte prosjekter velger annen type finansiering. Ikke bare for finansieringens skyld, men for metoden. Og behøver ikke gå lenger enn til nabolandet Sverige, som med sosialistisk styre faktisk var de som bejublet den måten å gjøre det på. Vi behøver ikke dra til utlandet for å finne erfaringstall. Det gjennomført 3 OPS-prosjekter i Norge, og Skanska bygget også det første, E39 i Orkdalsveien. Og vi har også sett litt på de summene som samfunnet sparte på det prosjektet, og at det ble gjennomført på en litt annerledes måte enn det som var standard entreprisemodell i Norge. Bygde 22 km motorvei på 26 måneder, 10 km i tunnel og bygget 12 bruer. Hadde prosjektet fulgt den normale entreprisemodellen, så ville byggetiden sannsynligvis vært 43 måneder. Og når jeg nevner disse tingene, jeg kunne gått videre på ytterligere millioner og milliarder spart. Men det handler også om den forrige saken, om det å bygge helhetlig, ta i bruk nye metoder for fremtiden. Vi har nå under bygging 14 km jernbane i Vestfold. Det 7 entreprenører, 7 rigger med tilsvarende materiell. Så god råd har bare den som ikke bærer kostnadene umiddelbart selv. Som samfunnsansvarlig, både regjering, og det tiltror jeg statsråden, og også som representant i denne salen, så må vi være ansvarlige for å finne de beste metodene som for minst mulig pris, til stor sikkerhet og kvalitet kan gi oss den beste samferdselspolitikken i Norge.